Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, som dere ser, så asfalten blaut I Stavanger. Det vil si, dere får jo se det nå. Der ser dere det. Og det kommer han til å fortsette med å være. Da kommer ikke det å være fint vær I Stavanger. Kanskje noen små solglytt, hvis du heldig, men låge temperaturer og regn, det det som været I Stavanger både I dag og de nærmeste dagene. Pøsregnet gjør det gjerne ikke. Men se hvor kaldt det I hele Norden. Der finnes ikke en tydning til rødfarge et sted. Det jo trist å se. Ja, ja, det ikke mye rødfarge å se I Spania heller, altså. Det ikke det. Det går mot vinter. Det rett og slett ganske trist. Kan jo bli deprimert av mindre. Prøv å holde humøret oppe. I morgen, på 11. september, det valg I Norge. På 11. september, det så sinnssykt umusikalsk. Ha en god dag, og forsove det et godt valg også, men det jo bare tullepartier å stemme på. Ingenting å stole på.